Let's go party. Okay. Okay. 好嘞。好嘞。Vi var ikke utro da. Vi var ikke det. Vi var ikke det. Nei.Goodbye to me. I looked in the mirror, then I began to cry. I leave my things behind for all to see and hope that she will understand why. Ending the game is like changing the name of your favorite song.Da, hvis du glad i meg, hvis du elsker meg, så da fikser vi alt det andre. Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke. Skjønner du hva du ødelegger? Ja, selvfølgelig.